Ja, kjære publikum, hjertelig velkommen til Frogner stadion og til kveldens seriekamp i fjerde divisjon mellom Lyn og våre gjester fra Holmen. Vi skal ta de to lagoppstillingene. Vi begynner med våre gjester fra Holmen, som stiller med følgende lag. Nummer 31, Martin Seland. Nummer 42, Svein Martin Bjørnstad. Nummer 32, Jonas Båsnes. Nummer 22, Marius Solstad Flod. Nummer 25, Erik Gunil. Nummer 21, Morten Lindberg. Nummer 35, Alex Nyhoff. Nummer 43, Nikolai Bjørgo. Nummer 24, Lasse Andersen. Nummer 26, Arman Sistek. Og nummer 1, Sigurd Torgersen. Livslag, nummer 1, Thomas Sandsøl. Nummer 17, René Meier. Nummer 21, Max Dam. Nummer 4, Sondre Omenås. Nummer 5, Øyvind Jakobsen. Nummer 7, Sverre Gullhus. Nummer 14, Sami Saka. Nummer 21, Endre Fotland Knudsen. Nummer 8, Tresor Eghal. Nummer 10, Torbjørn Negerhus. Og nummer 18, Lasse Brandahl. Dagens dommerkvartett, hoveddommer, er Trygve Jordheim fra Bærumsverk. Og hans assistenter er Tobias Marsjelker fra Renner. Joakim Lindvosti fra Hasum. Fjerde dommer, Reza Hauge fra Kjelsås.
92 minutter, og Lyn går opp 1-0 etter hva vi kunne se herfra. Som målskårer springer nummer 18, Lasse Brandal. Gratulerer vi Liv med nok en sang.
3-0 over Hovner. Takk for at dere kom, alle sammen. Vel hjem. Og husk, jeg må kaste søppel av utgangen. Så ses vi. Borte mot Fossum, søndag, avspark 17.30.